Da brann en tredjedel av byen. Og det brann altså fra onsdag til lørdag, etter som jeg har lest meg til. Og da gikk det tapt store mengder av bøker, gamle manuskript og arkiv i København. Og for oss i Bergen så er det en litt spesiell historie. Det kan du si. Av middelalderbøkene som var i København den gangen, så vet vi at noen av dem var i Norge i middelalderen. Og vi vet også at noen av de, mange av dem faktisk var her i Bergen midt på 1500-tallet. Så vet vi jo at det var store skinnbøker på flere hundre blad. Og den ene som blir kallet for Kringla, det var den eldste. Og den var ifra, jeg regner fra 1260-tallet, og så ifra første del av 1300-tallet så var det en annen som hette Gjøvraskinna, som er da den som jeg selv har studert nærmest da. I København, der ble det bygd opp av Arne Magnusson, så ble det bygd opp en samling på 2500 middelaldermanuskript ifra Island, og fra Norge og litt fra Sverige. Og denne samlingen da, den hadde han i huset sitt i København, og deler av den gikk med i den store brannen. 20. oktober. Ja, men så er det så heldig at Arne Magnusson, han sørget for at det ble laget kopier, at noen skrev av disse bøkene her. Og de kopiene heldigvis finnes enda. Og var så galt at også er en satt Bjørn var teken hand om. Han var fanget. Det er de papirkopiene er hovedkjelden vår i dag til Snorres kongesaga, til Heimskringla da. Og de har vi her, som vi står nå, i fotografi. Og som er del av en stor fotografisamling som Nordisk Institutt her på Universitetet i Bergen bygde opp gjennom flere tiår da, på 1900-tallet. Så denne samlingen som vi står med her har hatt stor bruksverdi for filologien i Norge i mange tiår.